Herzen klemmt. Begeistert! Zum Feuer, das die Hand verbrennt. Wir fallen Licht in mein Gesicht. Danke! Linde! Danke! In this little garage, make it cream, make me scream. I don't in public, make a scene. I don't cook, I don't clean, but let me tell you, I got this ring. Gobble me, swallow me, drip down inside of me. Quit, jump out for you, let it get inside of me. I tell them where to put it, never tell them where I'm about to be. I run down on them before I have an eye. Running me, talk your shout, bite your lip. Ask for a call while you ride that dick. Why you really ain't never got a point for a thing. You already made his mind up before he came. Now get your boots, hang your coat. Mange ting som imponerende i verden. Usain Bolt, 100 meter rekord, verdensrekord, imponerende. Lionel Messi, VM-seier, siste VM hans noensinne, imponerende. Men å lage så jævlig dårlige ski, det må toppe den listen. Fy flate Martin, vi har på livet. Ble på med det da. Gå med fucking struga. Ja. Okej, greit, hør her. Skal være punktlig konkret at jeg faen ikke lat. Men denne troppen har gjort meg til en dimmeklar soldat. Jeg har kadisk bror, nei jeg gidder ikke å stresse. Hele troppen straffes, men jeg lærer ingen lekse. Børsa hvem jeg prøver på, jeg døpte barnet bikkja. Alle pusser våpen, ruller eller noe rysla. Venner som studerer, sier livet det herlig. Finnes ikke dager her som ikke for jævlig. Felsen har vi blitt, lukter skritt og dritt. Våldeskudd i huet, man, jeg brister faktisk litt. Andre som står og pisker at det livet som et yrke.
like. Finnes ikke andre her i Nordens beste fylke. En thriller, en chiller, en all time killer. Vasker brukte laken for du vet jeg er en spiller. Bygger gutta opp til menn, ikke sleng, du fordeng. Hva hvis de leverer, mann, du løper snart på spreng. Snakker ikke luft, du kommet for å bli. Brakk armen min på snowboard, men ble tvunget med på ski. Plassen jeg vil være ligger langt nede i sør. Dimmer aldri din med dagen, det dagen jeg dør. Lange fingrene opp, mila supermart og lenge. Løp i 31, det plassen jeg skal henge. Livet ut i skauen, spiser bladet, bark og biller. Hva vi skal til livet, er ikke rart jeg blir en killer. Lange fingrene opp, mila supermart og lenge. Løp i 31, det plassen jeg skal henge. Livet ut i skauen, spiser bladet, bark og biller. Hva vi skal til livet, er ikke rart jeg blir en killer. Og bokmålet vil ikke alle snakke dialekt. Mann, jeg blir så gal av orda, dra at huet mitt har sprekt. Runker slapp ikke hele banen, passer mila helt perfekt. Sitter hele vakt og sikring, smiler pent og være frekk. Neste køen stinker, stille, bli og rette kragen. Tenker bare fremover til himmeldimme dagen. Klikk, klakk, magasin, magasin. Skyter løytnanten i huet, ja, den dagen blir fin. Jeg må si det, jeg hater livet. Det på tide, mista følelsen i beina. For de stivna og ble skrive. Befaen en bitch. Her er du kommet til Sebastians overlevelseskurs, a.k.a. orienteringsdag. Ja, ikke sant? Så tenker jeg bare rett og slett at vi bare feier. Oi, helvete. Nei. Det er vanskelig å tro allerede, ass. Ikke skli. Fitte. Fitte faen. Fuck! Så du kanskje akkurat så falt jeg. Fikk børsa i trynet. Åh, det var så jævlig vondt. Nå skal jeg kaste snøball på noe som er dritt. Luften står stille, solen brenner. Går rundt i gatene og ser korset hendene. Brann i graset, brann i sinnet. Der er alt for varmt til å være inne. Selv om regnet hølger ned. Jeg er like glad. Vi snur og dårlig ved. Jeg er like glad. Så lenge du henger med. Jeg er like glad. Jeg er like glad for deg. Kveldene er lyset. Luftet står stille. Rundt i hagen står far og grille. Trykket stiger. Vi sover ute. Til regnet kommer. Snipp, snapp, snude. Jeg er like glad. Selv om regnet hølger ned. Jeg er like glad. I snø og dårlig vær. Jeg er like glad. Så lenge du henger. Jeg er like glad, jeg er like glad for det. Du er aldri alene når du går hjem. Du er på galeie. Det er tungt. Hvor jævlig. Og så er det ikke godt. Halvparten i gang. Da er vi på dag 4 av Vindfjell. Det er søndag vi dro ut på natt til torsdag. Torsdag morgen. Vi har tatt livet! Fuck ask! Vloggen, beste delen på dette kurset her. Oi! Pakke ned! Jeg skal pakke ned! Fuck det her. Ma. Ja. Fuck shit, man. Fuck panserfotolonen.
Oh, fuck det her. Ikke søk havesk. Samme faen. Det er ikke så kult som det ser ut som.